Reglene for leddstilling i setninger varierer fra språk til språk. I denne e-forelesningen skal vi se på tre viktige kjennetegn ved leddstillinger i norske setninger. Første kjennetegn er rekkefølgen av ledd i fortellende setninger. Norsk er et SVO-språk. En norsk fortellende helsetning starter vanligvis med subjekt. Deretter kommer verbale. Objektet står etter verbale. Hun et middag. Her er hun subjektet, et verbale og middag objektet. Andre setningsledd kommer som regel etter objektet. Han spiller fotball hver tirsdag. Han er subjektet, spiller verbale og fotball er objektet. Et annet kjennetegn ved leddstilling i norske setninger er inversjon. Når vi skal gjøre om på en fortellende setning til et ja-nei-spørsmål, bytter vi plass på subjektet og verbale. Et hun middag? Spiller han fotball hver tirsdag? Plassbytte mellom subjektet og verbale kaller vi inversjon. Reglene for inversjon varierer fra språk til språk. Det siste kjennetegnet vi skal se på er nektingsord. Nektingsordet står etter subjekt og verbal i norske helsetninger. Hun et ikke middag. Et hun ikke middag. I leddsetninger står nektingsordet mellom subjekt og verbal. Jeg vet at han ikke spiller fotball hver dag. Vi har nå sett at norsk er et SVO-språk, og hva det innebærer.